I høsten 44 så skjer det mye borte i vårt naboland i Finland. Jeg sitter her sammen med Roger Albrigtsen. Du var litt innom en historie som har satt spor hos deg, nemlig en tom grav i Tyskland, men et gravsted i Narvik. Og alt det her har sammenheng med det som skjer høsten 44. Hva er det egentlig som skjer høsten 44, og hvordan får det konsekvenser for denne dama som vi etter hvert skal inn på? Altså 4. september så slutta Finland våpenstillstand med Sovjet, og de tyske troppene måtte være ute av Finland innen 25. september. Det var fristen som var gitt. Og den fristen holdt det ikke. Og da brøt ut kamper mellom tyskere og finner. Og så kom beslutningen om å dra ut de 210 000 mann fra Nord-Finland. Men så gikk jo da 7. oktober, vi er jo nesten i oktober nå, 7. oktober 44, så gikk den sovjetiske 14. med armé til angrep. For det var mot Murmansk-fronten, ikke sant? Det skjer veldig mye i den perioden, ikke sant? Da har tyskerne så et stort behov for å evakuere ut såra og kontorpersonell fra de enhetene. Og da tar man i bruk en rekke transportfly av typen Condor, Focke Wulf Condor 200. Og det er der denne historien på en måte handler om, den som jeg har vært inne på litt. Og det er jo også noe som jeg skrev om en av bøkene mine om Porsanger. Ja. Og det handler om et brev som ble skrevet den 3. oktober i 1944 i kontorbrakka på Banak flyplass av en dame som heter Erika Schöne. Hun sitter i skinnet fra stearinlys sannsynligvis og forfatter et brev til tanteungen sin i Tyskland. Og hun skriver det brevet og ser frem til at hun skal da komme hjem på permisjon endelig og treffe denne tanteungen igjen. Brevet blir jo sannsynligvis posta dagen etter, 4. oktober eller noe sånt. Men så er altså evakueringa i gang inn i Finland. Og 11. oktober om morgenen så tar et tysk transportfly av fra Banak flyplass. Det flyr til Kamanen ved Enaresjøen i Finland og plukker opp 30 jenter, altså kontorpersonell der. Så de for herfra og så bort dit og henter 30. Ja. Og så kommer de tilbake, samme dag tar de tilbake fra Kamanen og plukker opp igjen 11 kvinnelige passasjerer til i denne Focke Wulf 200 Condoren. Ja. Og Erika Schöne, som jeg da har kommet i kontakt med etterkommerne til, er altså om bord i det her flyet. Ja. Og man tar om bord et par såra soldater også, og noen offiserer. Så det er altså 51 mennesker om bord i det her flyet når det tar av fra Banak. Ja. Og de tar altså av og setter kursen sørover, og så passerer de Dyrøy. Og så får piloten problemer på et eller annet tidspunkt. I Troms, ja. I Sør-Troms. Ja. Ja. Og, vet du hva det er slags problemer, eller? Er det han som får det problemer? Der er to teorier ute og går her. Det ene er at tysk luftvern faktisk skyter mot flyet. Okay. Et annet er at det er overbelastet med 51 mennesker. Ja, jeg synes det var så mye folk. Ja, at den har en strukturell feil med en vinge. Så det her flyet, det befinner seg da altså over Lavangsfjorden, så knekker vingen av i lufta. Ja. Altså, klokka er 12:15 om dagen, og for han driver og leter etter en plass for nødlandet. Nødlandet. Ja, men, og alle som har kjørt gjennom Tegnvoll og Fossbakken vet at der er ikke så mange fine plasser. Der er ikke noen særlig mange plasser. Og det, altså, det her observeres jo av folk som står på hjemgården sin. En som heter Jan Ernst Nylund. Ja. Han står og knasker på en rabarbra, og han var en ung gutt en gang, ja, i hagen. Og så hører han flydur, og så ser han det flyet som kommer inn over Reitetindene. Og så snur det og drar seg tilbake rett nord mot bebyggelsen.
mot Soløy i Lavangen. Og det brenner i flyet, sier han. Stikkflammene slår ut. Allerede i lufta? I lufta. Ok. Og så går flyet i spinn ned mot fjorden. Og treffer fjorden med et brak, og bensin antennes. Og det er brutalt det som skjer. Men sa ikke du at han så at folk datt ut? Han ser at det detter noe ut av flyet underveis i spinn ned mot fjorden. Og det er mennesker. Det er vingene. Altså det er vingen har rett og slett mer eller mindre blitt drevet av, sånn at det er en åpning i siden på flyet, rett og slett. Ja, det er helt brutalt. Og det her ser jo han, gutten. Og han sier jo det at de fleste som bodde der nede, de heiv seg i båtene og prøvde å ro ut for å se om de kunne berge noen. For de var hjemme og feske? De var hjemme og feske, og både gubber og mannfolk heiv seg, gubber og kvinnfolk heiv seg rundt, og i det hele tatt. Og flyet går i fjorden, altså det knuses jo, og det tar fyr, og alle de 51 ombord omkommer. Ja. Jeg har hele livet, siden første gang jeg besøkte den tyske krigskirkegården i Narvik, så har jeg lurt på hvorfor er det så mye grave med kvinnenavn der? Mm. Og der fikk jeg svaret. Ja. Altså, den her episoden, den her store flyulykka med 51 omkomne, den største flyulykka i Norge under krigen. Ja. Der er rett og slett Erika er en av de jentene. Og det som gjorde at jeg fikk kontakt med familien, så viser det seg at de har faktisk bildene av hun Erika Skjøne på Banak flyplass. De bildene ble funnet på kroppen hennes, negativa, som da ble fremkalt. Det er jo, altså, at det i det hele tatt er mulig. Ja. Og der ser vi jo, hun sitter ved skrivmaskinen på Banak flyplass. Ja. Og da, det andre bildet fra hennes opphold der. Det er en ung jente som gleder seg til å komme hjem til både søsken og familie. Og kanskje fred. Og fred, og ja, det nærmer seg jo slutten, ikke sant? Altså, hun Erika, hun hadde jo da, når jeg kom i kontakt med familien, så hadde hun to gjenlevende søsken. En bror og en søster. Ok. Og hadde de vært i Norge? Nei, de hadde jo ikke det. Så jeg har sendt dem bilder fra kirkegården i Narvik, sånn at de skulle se hvor hun er gravlagt. Ok. Og det var jo, og de fortalte jo at hun hadde med seg, når hun var hjemme på permisjoner, så hadde hun med seg ofte gaver. Det var liksom skaller, samiske skaller, en saueskinnsjakke, en kniv laget av reinsdyrhorn. Ja. Og de gjenstandene finnes jo enda i dag, altså, i familiens eie. Mm. Så tror han opp til det her at hun unge jenter som var et menneske i det store krigsdrama fikk sin historie fortalt. Det er jo rene tilfeldigheter og kontakter, og med at man er litt ute og leter. Mm. Og vi hadde jo flere store hendelser i Porsanger under krigen. Vi hadde jo en båt som heter Blenheim, som gikk opp i flammer ute i fjorden her. Over 100 mennesker omkomme. Vi hadde en blant annet norsk mannskap. Vi hadde et ammunisjonsskip som heter Argus, som gikk i lufta i Hamnbukt her, hvor det i dag ligger en svær del av skipet oppe i fjellsiden. Akterskip. En svær eksplosjon. Ukjent antall omkomme. Vi har funnet noen navn. Men det var tyske omkomne da. Og så har vi også et transportfly som styrta på Oldereide utenfor Lakselv her. Ja. Hvor man unntil nylig trodde det var 17
15 omkomne, men det viste seg at det var 20, fordi det var tre arbeidere som var gravlagt i Tyskland. Og da gikk man klar av dem i de her tyske krigskirkegårdene. Så det dukket opp plutselig nå nylig via hjelp av han Morten Kaspergsen, som er en kjent skikkelse i krigshistorien i Nord. Han hadde da funnet gravkort på de her tre. En murer og et par snekkere som hadde vært her. Så mitt mål er jo å få vite litt mer om hvem var de her folka. Og trekke tråder, kontakte tyske entusiaster som driver med det her, men samtidig søke om litt midler innimellom til å få reist ned og fortelle de her historiene. Og blant annet et ønske om å få satt opp en navnetavle på de som omkom på Oldereide, som det heter her, i den flyulykka der.